Er det julefor noen av dere? Jeg mima 3, 2, 1 fingrene mine. Det er det som er å være profesjonell podcaster. Ja, ja, helt stille før vi starter podcasten. For så starte podcasten. Kjør! Hey. Ah. Mandag! Mandag! Men nå er det påskemandag, feriemandag. It's all good. It's all good. Oi, oi, oi. Det føles skikkelig rart. Dette er første podcast-episoden jeg spiller inn uten å ha en PC foran meg. Ja. Da sitter jeg på telefonen med. Alt er alt noe... Ja. Yes. Som regel to PC-er har jeg hatt foran meg. Ja, for det var en du spilte inn på og en minutter. Ja. Ja. Og selv om jeg nå spiller inn på samme PC, så har jeg liksom tre skjermer. Mens nå har jeg en telefon og... Sjekke notes og IMDb og linker. Det blir interessant. Har du åpnet alle linkene? Nei, jeg må jo åpne med noe igjen da, liksom, over i IMDb, og så får vi ta det derfra. Yes, bra. Oh my god. Men, episode 186. Ja. Og hvis du tenker på den, så er det da nesten 168. Han bare flytter på 2-tall, ikke sant? Det er big brain, big brain, big brain. Yes da. Jeg sleit litt med å huske... Altså, hadde vi spill hjemme lekse? Oi. Altså, bra. Fordi at jeg kan ikke... Jeg tror vi bare sa at vi skulle ta... Vi skal game i påska. Ja. Jeg tror det vi sa. Eller sa vi spesifikt det ene Fuck, spillet? Fuck, vi sa kanskje vi skulle spille det We Were Here-greiene. Ja, men det kan vi gjøre ja, før neste gang. Ja, det kan vi gjøre neste gang. Herregud. Men, jeg tenker, altså, det, har du gjort film lekse? Men vi sa jo det på lytteren en annen film. Ah, ja, det er sant. Det er sant, for det er noe sant. Vi endret på... Så hvis de trodde at vi skulle se den sørkoreanske filmen Man from Nowhere, et eller annet, nei, hva heter den? Ja, det var noe sånt da. Ja. Noe sånt. Så droppet vi den, og så så vi heller Zack Snyder's Justice League. Legucci. Legucci. Det er helt riktig. Fire timer. Fire timer, så den så vi i går. Yes. Og så må det kanskje sies at vi sitter nå sammen. Kunne... Ja, vi så også hjemmeleksa sammen. Så jeg var egentlig ikke nysgjerrig på om Torkel hadde gjort hjemmeleksa. For det vet jeg. Ikke sant, jeg vet også at jeg ikke har sett den. Jeg var der. Men ja, vi så Snyder's Justice League. Jeg ser også filmen på IMDb heter Zack Snyder's Justice League. Ja. Så godt for han, ass. Ja, og grunnen til at den heter da Zack Snyder's Justice League på hele det sirkuset der. For den er jo kreditert som director på Justice League fra 2017. Ja, han regisserte jo mye av det. Ja, men det er jo Josh ja, Whedon Josh. Som har regien på den filmen, fordi han Zack Snyder droppet vel ut på grunn av var det datteren som døde, det var et eller annet dødsfall i familien, ja. Som han droppet ut. Så derfor fullførte ikke han filmen sin, hans visjon, så han Josh Whedon tok over. Mhm. Og laget filmen egentlig litt sånn nesten fra scratch. For jeg tror jeg har lest noen... Jeg mener å huske det at det ble temmelig fra scratch, ja. Ja, for han brukte kun 10% av det Zack Snyder hadde filmet inn. Så han laget egentlig sin egen versjon. Mm. Men Zack Snyders versjon, så spilte han inn kun 5 minutter mer. Ja, men jeg så en sånn fact på... Ja. For selv om det ikke var så mange scener med skuespillere som ble spilt inn på nytt. Ja, det er 2000... Ja, det var noen sånn insane mange nye CGI-scener. Ja. For det er jo mye CGI, ja. Det er det. Lattelig bra CGI, ja. Jupp. Over 2000 nye visual effect shots, ja. Herregud. Ja, det er penger gikk, vet du. Ja. Så overall er jo den samme... Main storyen, bare lagt på mye mer rundt det. Ja, men la meg spoile det med en gang. Ja. At for det første, så det, vi har jo snakket om den tidligere, at det er 4-3-format, som er weird i en sånn type film, men fy faen det funket. Mm. Og så må jeg si det at dette føltes ut som en helt annen film. Ja. Ja. Altså, det var... Altså, jeg fikk litt sånn... fordi det er Batman... Så fikk jeg litt den der gritty, dagligdagse følelsen, spesielt i starten der. Ja.
Og spesielt når det heiste kom da Wonder Woman kommer inn I filmen. Altså den introen der og alle disse her, det jævlig mye slow-mo shots, men det bare ja. Så crispy og smooth og ikke sånn glatt. Mye mer gritty og down to earth enn det den forrige filmen som var polert og photoshoppet ja, nesten. For I Joss Whedon sin så husker jeg det startet med en sånn weird sånn intro med Superman hvor Henry Cavill hadde fått CGI av vekk barten sin og annen. Ja. Og så på slutten av filmen så hadde de en sånn skulle The Flash og Superman race for å se en som var raske som også ja. Var sånn weird greie. Det jo ikke I det hele tatt. Ah, ikke I det hele tatt. Det var sånn... Pluss at det... Det kommer ikke, altså jeg husker ikke at det var så fokus på Cyborg det var ikke, I den originale nei, det var ikke. For her var det, han var på en måte litt sånn nøkkeren gjennom hele Og spesielt, på, det var jo en kombinasjon av alle da, selvfølgelig Men ja, han, fikk han var jo veldig sånn stor nøkkel her yep. Og det var også, altså det var så mye jeg følte jeg på en måte ikke hadde sett mm. Men selv om man ikke har filmet så mye nytt, så regner jeg med at det en del som ble filmet originalt, ja, fordi, som bare ikke ble brukt før nå. Ja, fordi den 2017-versjonen var kun 10% av det han lagde med. Ja, fy faen, så 90% ja. Han hadde lagt med. Ja, ikke sant? Så hans versjon jo laget fra før, bare han la til litt mer og masse CGI da. Ja, for det det meste nye av den endingen, ass. Epilogen. Ja. Ja, for det var altså, filmen var delt inn. Part 1, part 2, part 3, part 4, part 5, var det 6? Eller var det 5 og så epilog? Det var 6 parts. Det var brått det. Ja. Som var veldig nice, ass. Jeg likte det veldig godt. Jeg kjente for hver av dem, så var det litt sånn, uff. For originalt var filmen ment at det skulle være en miniseries. Det var, var det det? Yes. For det, det, ja, det var en fun fact jeg hadde lest meg opp på I en dag tidlig. At det var meningen at det skulle være en miniseries og delt opp, sånn som vi så I at det en deling, men at de da, om det var før jul en gang, at de da bare, nei, vi skal lage en film. Så det en nylig avgjørelse at de bare kjørte alt sammen inn I... Jeg tror han fortsatt blir gitt ut I parts. Ja, du kan få den I parts. For jeg kunne kjøpe den på iTunes. Eller, okay. fant jeg kunne legge til da. Ja. Som en miniserie. Ja, kan, kanskje du finner den på ja, HBO Max har 2 versjoner da, at det en... Og så kommer det enda en versjon som svart ut da. Ja, og ikke bare det. Svart-hvit versjonen skal ha en annen ending. Alternate ending skal svart-hvit versjonen ha. Så den, skal vi sende igjen? Da må vi nesten sende igjen. I'm so down, altså. Fordi at jeg satt så mye I går, for vi så filmen I går. Mm. Og satt sånn, altså jeg sa det jo høyt også, men den der, åh! Liksom, mm! Mm. For at det var så mange sånne starten på scener, som var så jævlig nice. Ja. Altså, jeg følte filmen var så, han var bare så annerledes. Jeg synes den var så mye bedre. Mm. Og alle sånne åpningsscener var så gjennomført. Og det beste var jo fuckings på taket med Gordon og Batman da. Den kan jeg se for meg I svart hvit som jeg sa I går. Ja, det det beste som den kunne vært bra å ha svart hvit da. Skikkelig sånn noir. Ja, regner I torner, lynet treffer bak Batman, yes. står der og... Ja, fint da, ass. Nei, da, ass. Nei, den introen til hver part egentlig, altså spesielt annen smooth åpningsshot. Og den I London på det heiste, de shotsa der, jeg fikk så The Dark Knight vibes, ass. Ja, ja, ja. Den kommer der I bilene sine, det ja. Nesten hadde på Klovmannsk, liksom. Det var ja. Den feelingen. Ja. Det var sånn Brits, sånn... gangster British. Ja. Og så at det var I London og ikke I Gotham. Ja. For det var sånn skikkelig London. Ja, ja. Det var så weird, og det funket som juling, ass. Men ja, for den, de jo der, men vi får ikke så, sett så mye av heiste, annet enn at det noen bad guys og tar over en bank, og så kommer Wonder Woman hele dagen. Vi får ikke den introen, tror jeg, med bilene å komme inn der. Det gjør vi ikke. Men vi så jo bilene kjøre. Ja, men sånn originalfilmen da. Ah, ja, så det, ja. Nei, det kan ikke jeg huske. Nei, for jeg husker at den var en scene med en bank. Jeg husker og, Wonder Woman og, brått var inne og bare... Ja, ja, det husker, ja ikke sant? Den biten var der, men jeg husker ja. Ikke liksom, noe rundt det. Jeg har sett folk mima en del på... At hver gang Wonder Woman kommer på skjermen Så det en viss ja. Men altså når Batman Kommer på skjermen Og den altså, rockmusikken kommer yeah. Fy faen ass
Faen så bra. Altså når de skal ned I den der tunnelen under Gotham Harbor. Ja. Og rockmusikken kommer hvis de hopper ut av den der bat-saken. Altså holy shit. Det var så fett. Det var så jævlig fett. Så ja, jeg ville jo ikke se den originale igjen nå, men jeg skulle ønske at jeg så den. Eller egentlig ikke, altså jeg vet ikke. Jeg skulle bare ønske jeg visste ja, det her det skulle vært var. Den riktige versjonen. Det her jo ja, riktig versjon. For det men, er så bra. For han har jo lagd det han som har skinn på de andre filmene før, sånn som Man of Steel og Batman vs. Superman. Og så skulle han ha Justice League, og så ble det ikke noe hans. Det er hva som skjedde der, ass. Zack Snyder har Man of Steel. Ja, da det han som har. Dette jo en tråd mellom alle de tre, og spesielt Batman vs. Superman. Som jeg igjen bare har sett en gang, da. For det kjente jeg litt I starten, at for det her skulle, jeg skulle egentlig ha sett Batman vs. Superman først. Det var egentlig den vi burde ha sett ja. I forveien. Vi burde egentlig ha bygget litt hype, sånn som vi gjorde med Marvel før. Ja, faktisk den burde vi ha sett. Ja, for det startet rett på slutten der. Ja, for jeg husker så det så lenge siden. Det, ja. Jeg husker vi så den sammen, du hadde sett den, men jeg så den for første gang med deg I Mysen, når jeg bodde I Mysen. Ja. For så husker jeg, altså det var så mange ting jeg ikke skjønte på, hva faen det for da? Ja. For det en fight på slutten der med Batman mot Superman. Ja. Og så kommer det en sånn, noe som heter, den heter Abomination. Nei, vet du, det Marvel det, kanskje. Det noen, ja. Ja, for det Hulk det, kanskje. Men, det en bad guy? Bad guy, den heter et eller annet sånt, typisk sånn der, sånn... Doomsday? Doomsday, ja. Ja, det det. Riktig. Ja, for det var der folk ble så pissed I traileren, fordi at de introduserte Wonder Woman I traileren og sånn. Ja, og Doomsday-fighten var ja, I traileren. Ja. Det var sånn, ok, da har vi sett filmen. Ja. Den, ja, stemmer det. Yep. Den traileren der oppsummerte filmen så jævlig. Ja. Stemmer det. Og der offrer jo på til Superman seg for å drepe den jævlen. Og dør. Og vekker The Mother Boxes. Ja, fordi han dør, så skjønner han The Mother Boxes da. Han ga ut noen sånne brr, brr, brr. Ja. Opplegg, ass. Opplegg, ass. Så Justice League-filmen her da, og starter da med at Superman dør... Og vekker noe tre bokser som rundt I, på jorda. Mm. Som beskyttet av en nærne I havet med de Atlantis-folka. En hos Amazonas-damene. Og en boks hos menneskene, men den har blitt... Den ble, vi fikk jo backstoryen der at den ble funnet av nazisten I 2. verdenskrig, og så ble den tatt med derfra til... Det så Marvel. Det veldig Marvel, altså. Det så nice. For det der var jo nytt også fra filmen her, tror jeg. Vi fikk ikke den backstoryen på... Jeg kan heller ikke huske det, altså. Ikke de voksne, altså, annet enn de to. Jeg husker ikke hvor manneboksen var hen. Nei, jeg kan bare huske... Det altså, jeg husker mest fra under vann. Mm. Der den sto. Ja. Det kjente jeg hen. Men jeg husker ikke fighten under, altså. Den filmen husker jeg ikke mye, ass. Ja, for jeg så den, og så bare... Jeg husker jeg ble så skuffet ja, igjen. Jeg husker litt, ja, sånn som den der på slutten der, når Superman og Flash løper rundt. Som sånn teit. Ja. Men Snyder-cutten, ja. Starter med tre boksene, begynner å komme til liv igjen, og sender ut signaler til noen aliens. Og... Da kommer det en alien-fyr med en diger øks. Og kommer ned på jorda til... Diger øks. Det true. Ja, han har jo diger øks. Og en insane armor. Yes. Og den armoren heftig. Den lever jo. Det så... Altså, se for deg å animere ja. Den armoren hans. Ja. Det så mange deler. Ja. Det så tusenvis. Ja. Altså, alle driver og beveger seg, og så yes. kan han bare flekse litt, og så beveger alle på seg, så hva faen. Sånn de pilene sitter jo sånn. Ja. Så han drar til den boksen som... Men da det Amazonas-boksen da, som først vekkes til livet. Kommer han dit, fighter de damene, får tak I boksen. Men han... Her det litt en sånn... Det ikke... Ja, det jo Snyder sin skyld, ikke han som har laget filmen uansett. Men det jo samme storyen her, men... Han har jo den teleporterings-abilityen sin, som så ridiculous OP. Og jeg synes det tar litt filmen sånn... Mm-hmm. Det blir for tight igjen. Og så har han sånne insane jumps...
Ja. Litt sånn, altså, han en, jeg skjønner at han en alien, og det han den driver med den alien-rassen her, eneste de gjør å dra til en andre planet og ødelegge den. Ja, for han bad guy, han jo, hva det han sa? Pulverized 100,000 worlds. Yes. Så det han, han skrev Dark Side, det han main bad guyen, og vi får sett han Steppenwolf, da, som tydeligvis har blitt banished, og skal ha fått en redemption med å dra rundt og ødelegge 10,000 verdener. Yes. Så tilfeldigvis så kommer han til jorda. Da vi får også en backstory på at han Darkseid har vært tidligere og feilet der for 5000 år siden, så var det Amazonene, Atlantis-folka og menneskene da fightet sammen og vant over Darkseid. For vi sier Earth. Earth, ja. Var da de første som klarte å stoppe dem. Ja, de klarte ikke å komme, ja. For da har de tre boksene med seg til jorda, setter de sammen de boksene som sånn doomsday device og ødelegger jorda. Eller for, ja. For å, jeg tror de gjør at mennesker, eller alle som på den planeten, gjør dem til slaver for å tilbe Darkseid. Gjør dem om til de der ja. Insekter. Ja, de demons. Yes. Det, det eneste jeg stusser på, som jeg reagerer på, var at når de tre boksene da ble dratt fra hverandre her, og ble da stuck on Earth, så ble det jo sagt med en gang i voiceoveren type, eller hva faen det var for noe, eller noe hun forteller, at de bad guys hadde mistet oversikt over hvor boksene var. Ja, fordi, altså, hvilken planet? Ja, for boksene, når, de, når Darkseid og gjengen forlot jorda for første gangen da, og tappte slaget, så gikk alle boksene på at de sovna. Ja, men altså, de var jo på Earth. Ja. Og de mistet boksene på Earth. Ja, så de har vært der tidligere. De må, liksom, sa, det her er en ny planet, den skal drepe, der tappte vi, forlopt det, ja, ja, jeg ser den. Og så blir det sagt at de da glemte hvor boksen, eller mistet oversikt over hvor boksen var. Og så ble de på en måte litt surprised at de da var på Earth. Ja, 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 den tenkte jeg ikke over, men ja. For den skjønte jeg ikke, ja, ja, den, altså dere var her, mistet boksene her, det er noe naturlig å begynne å leite her, liksom. Ja. Og så var det først da boksene ble vekka, at da kom de. Eller etter boks nummer to, så dro han til et eller annet sted for å sjekke, og da fant han det der tegnet eller annet som var. Og så er det på grunn av at den tappte et slag der, så er det noe spesielt med jorda som de kaller for life. Anti-life. Ja, anti-life. Ja. Som heller ikke skjønte hva det var for noe. Men det synes jeg ledet litt opp mot den to som kom veldig på slutten her nå, altså. Ja. Fuck ass! Men det er, ting med den bad guy-storyen her som jeg ikke helt får helt taket på. Ja, men det, vi har jo noe kontekst. Ja. Det er fortsatt den som er så vanskelig når vi er så bortskjent med Marvel, som har bygget opp i så mange år med så mange filmer. Ja, for det eneste, vi, i Batman vs. Superman så er det vel noe med Lex Luthor. Som vi også fikk se så vidt på slutten her. Ja, først helt i starten, helt i starten. Ja. Ja, ja. Men det er noe som skjer i slutten på Batman vs. Ja. Superman, tror jeg. Ja. At han som på en måte kontakter Steppenwolf. Jeg husker ikke det, men det er noe sånt. Kanskje vi skal se Batman vs. Superman på nytt før vi ser svart-hvitten, ja. Ja, ja, ja. Kanskje han lager ut en svart-hvit versjon av Batman vs. Superman? I 4-3-format. Sånn at du køtt. Åh, oh, god. Snyder Cut av sin egen versjon. Eller kjøre enda smalere stil. Ja. Jeg vet ikke hva det blir for noe, men nei. 3-4. Men ja. Så de boksene, ja. De aliensa kommer til jorda, skal ha de boksene for å ødelegge jorda. Så ja, de får jo første boksen etter å fita de amazonene på med det. Og boks nummer to er hos Atlantis-folka. Så de igjen bare teleporterer bort til noen Atlantis-folk, får tak i noen. Har en sånn tight alien device, en edderkopp, som fester seg på hjernen, og så prosjekterer den hva den tenker om hvor den er. Greit verdt det, ass. Og så når du får se det sånn i hologram-versjon, ja. Men ja, så der er den. How? Hvis du ser et hologram av en boks ja. I Kina,
så vet du vilken gata den er. Havet er ganske stort. Ja, havet er stort, så den er også sånn, hvordan skjønner den det her? Er det Sir David Attenborough sier? The ocean. Ja. It's big. It's very big. It consumes. Og så sier den x antall prosent av det, ganske mye, altså. 98%. Det tok jo litt tid før han for så vidt dukket opp, men han kom jo rett. Men han var jo litt i gang nå, da. Ja, for det, vi får sette en fight med noen Atlantis folk, og neste gang han er under vann, så er det rett på boksen. Og så bare, hei, hei, nå skal jeg ha boksen, ta med seg boksen, og så deler han den. Så det sånn, og så teleporterer inn, teleporterer ut. Ja. Sånn, ha, fuck you. Så det sånn weird lyd når han teleporterer, så begge likte det. Ja. Men Be me up, Skari. Men, la oss snakke om tidligere filmet. Jeg må bare ta det. Ja, hopp tilbake. Altså, når fucking vi ser en fyr med en hest bare gå og ri og over fjellet og kommer ned til landsbyen, og så er det Bruce Wayne. Da fikk jeg, det var helt starten av filmen, da fikk jeg den der første åh! For det var så nice. Hæ? Det var så smooth. Og så fikk vi kontekst på at faen, han har reist. Ja. Så helvete. Nå er det sånn på is over isbjerg med en hest. For sånn, du kommer til Hutaheiti. Og så begynner vi å snakke islandsk. Da sånn, ok, vi der, ja. Det var så fett. Edur bedur, hallo ur. Og Jason Momoa da, altså, som bare drekker og er så direkte og fy faen, jeg synes det var så fett, det var så annerledes. Bare kaller han Batman. Batman. So do you really dress like a bat? Så han tar av seg på overkroppen og bare kaster ut det. Også de islandske damene som synger og lukter på grønnsa. Ja, det er bra. Men senere i filmen, da er det da, den montasjen, etter han redder han fyren fra stormen. Ja. Og så tar med seg viskeflaska og slenger den viskeflaska ned og bare smeller den i bakken. Og, og så har på seg den minste lille singleten som han da drar av. Ja, for han hadde på seg den når han var ute på sjøen og redda den fyren. Ja. Man kommer tilbake, da skal han ta seg. Men den montasjen i slow motion, selvfølgelig, 90% av filmen er i slow motion. Hvor, da, hvor han går utover den pieren med bølgene som slår over, og så drar han seg den singleten. Så bra. Altså var det så heftig musikk som spilte, var det sånn folkelåt eller noe? Nei, daven altså, det var så kult. Jeg synes musikkvalget var så bra overalt, fordi det var på en måte aldri nok for meg. Jeg ventet stadig på liksom mer, og da stoppet det eller noe. Ja, ja, det var sånn, nice. Du satt alltid bare fikk et sånn liten tease, liten sånn tid på pungen hver gang. Men du fikk aldri den der, bare at noen tar og så bare, faen altså. Ikke hele låten, nei. Og så er det slow motion hele tiden. Det er så, jævlig mye slow motion. Det er en grunn til at filmen varer 4 timer også. Det er jo slow motion på det meste. Altså, men det funker. Sånn som når hun er queen of the Amazonians. Ja. Når hun sklir ut den døra og står på utsida og går bortover og ser huset rase. Altså, det er så mye slow motion. Ja. Og da kommenterte jeg det også, husker jeg. For da var det jævlig, altså det var sånn 4 minutter med slow motion i strekk nærmest. Jeg har ikke sett så mye slow motion siden 300. Og det er jo Zack Snyder på sitt beste med slow motion. Det er, selvfølgelig er det Zack Snyder. Det er Snyder, vet du. Så han kan det med slow motion. Der er det jævlig mye slow motion. Yes, hele filmen er slow motion. Stemmer det. Det er helt sykt. Make a god bleed. Yep. Åh, så rart, altså. Butler. Le Butler. Åh, åh, åh. Men ja, Batman har skal sette sammen et team med, er det Metahumans som kaller det her? I det universet her? Er det, Altså, jeg vet at i CW-DC-seriene, Arrowverse, Arrowverse, ja. Så snakker de om Metahumans. Ja, men de sa et eller annet ord her også, men det var et eller annet. Så bare alltid den der, are there more of you? Ja, ja. Jeg er ikke helt sikker, men det er Bruce Wayne har de beste powersa da. Ja, I'm rich. Fuck yeah. Så hans oppgave i starten av filmen er å finne da folk, og det er også noe han drev og tittet på i Batman vs. Superman vel. Det var der han først fikk
litt intro på det andre. Vi møtte vel Diana der mot rommen. Og så for de har jo made contact og så sitter han på Barry, Flash og Aquaman og Cyborg. Yes. Så begynner han først med Aquaman, møter han, prøver å rekruttere han, Aquaman sier bare nope. Sorry, not interested. Og så snakker han med Barry, og han bare først, ja, han prøver å spørre liksom hva, for han har sett noe footage av Barry, men har ikke helt skjønt hva kreften hans er nå. Yes. Det bare at han Var det borte på en frame, liksom? Ja, det noen frames han ikke får sett, og da vet han ikke hva han driver med. Sånn, han redder noen, men han vet ikke hvordan. Ja. Han har noen teorier, og så nå kommer da til møte Barry, ser at han har en supersuit som han har laget selv, og skjønner at ok, den her er laget for det her og det her. Very competitive ice carrier. Yes. Og da bare kaster han en batarang mot den, og han bare Barry bare slår tida ned. Yes. Og da bare, oh, it's Batman. I'm in. Can I keep this? Største fanboyen. Han største humorinnslaget gjennom hele filmen. Ja, og det funker så bra. Han den eneste også, egentlig. Ja, ja, alle andre er blodseriøse superhelter. Ja. Han kid, da. Ja, han kid, og den morsomme og fucking Spider-Man, ass. Eller, Marlon har mye humor. Ja, for dem, ja. Det mange karakterer i Marvel som så morsomme, selv om de ikke prøver å være morsomme heller. Da de seriøse. Ja, men det bare hvordan de med hverandre. Ja, det banter hele tiden. Spesielt Age of Ultron. Der det mye sånn kødd der, ass. Spesielt når du skal løfte hammeren og sånn. Ja, ja, ja. Og så bare, what happens if you leave Mjolnir in an elevator? Does the elevator become King of Asgard? Men DC-gjengen du skal redde dagen, det var en jobb å gjøre. Men spørsmålet, altså sidestykket til Satan. Hvis du setter Mjolnir i heisen, for at Mjolnir kunne legge opp på hulken, og hulken klarte ikke å bevege seg. Men det er, et magisk våpen, ja, husk det. Så det er en, ja, et våpen laget av to dverger, som jeg har lest om. Og som Odin har whispered sweet, sweet thanks to whoever's worthy. Yep. Jeg lurer på når faen jeg skal se den på tid. Ah, whatever. Snyder. Snyder. Let's go to Snyder. Fordi at de, alle bortsett fra Aquaman, samler seg jo. Og så skal de, først de skal vel redde de som har blitt kidnappet av Steppenwolf og gjengen. Ja, ja. Wonder Woman snakker med Cyborg, møter han, men han ikke interessert han heller, og så joiner han også etterpå, og da skal de redde de scientists og folka som har blitt tatt. Fordi Steppenwolf har de lukter på at de har vært nærheten av en boks. Så ja. Derfor driver de med interrogator de folka. You have the scent. You have the scent on you. Som avhører dem. Og da kommer det er mye fighting. Og så er det under Gotham Harbor. Og det kommer en lekkasje i en tunnel. Og så kommer vann inn. Og der er bare Aquaman. Han er der. Det var så fett da. For du så han så vidt inne i vannstrømmen der. Da kom han og redde dagen. Men det er, sånn, det er også helt sjukt sånn, ok. Men ja, ja, selv. Det er en film. Men hvorfor er han akkurat der? Kanskje han en av dem? Nei, så det er bare helt tilfeldig. Men ja, det er kul intro. Ta han og joiner. Fy faen. Og så da har han jo, uten at vi har sett det da, så har han jo faktisk plukket opp armeren og ja. Og Poseidons, eller Moran sin fucking fiske, hva faen han kaller det? Trident, ja. Helt veldig våpen der. Så han har gjort det til en sidequest da, for å hente det og ja. Og så joiner han, og da det med hele gjengen. Og men de skjønner jo, da samles de alle, og nå får vi min backstory på ting og tang, og de motherboxene. Og grunnen til at aliens ikke kommet til før nå, er jo på grunn av at Superman døde. Og da er det sånn,
Og da får vi også Cyborg sin backstory, at hvordan han i livet. Han hadde vært en ulykke, og faren hans en scientist, og han bruker Motherboxen til å resurrecte han, eller gi han liv med å bli en cyborg. Yes. Så får de en genial idé at denne boksen kan bruke å gjenopplive Superman med. Så la oss grave opp grava hans. Fuck ass. Fuck it. Here we go. Let's dig up a grave. Jeg skal også nevne at han i slutten av filmen, som også han som spiller kall det mora til Superman da. Han Martian Manhunter. Ja, ja. Han, han en karakter jeg kjenner godt fra Supergirl. Ok, for, scenen, for meg er han en helt ukjent fyr. Jeg kan gi deg litt kontekst på han. Ja. Han, det to raser på Mars. Det The White Martians og The Martians. Ja. Ok. Og The Black Martians. The White Martians utrydda de andre. Nei. Jo, jo. Oh. Så han den siste Martian. Ok. Så derfor han på Earth da, for han rundt fra Mars. Ja. Og han har sinnssyke powers, så du har jo sett at han kan gjøre sånn til hvem han vil. Ja. Sånn visuelt og med stemme og alt. Og der, han har en sånn sinnssyke mind power, så han kan lese tankene dine, og det derfor han kunne være mora så godt da. Ja, for det, den scenen der skjønte jeg ikke noen ting av etter ja. Når hun gikk ut av døra. Ja, det skjønte jeg da, fordi jeg hadde sett... Og så ble han en sånn general også, så er det sånn, what the fuck? Ja, ja. Det, det er han. Han en sånn type general i Supergirl-serien i hvert fall. Ja, ok. Så DCO, tror jeg det heter, som var sånn... kall det Super Police for, mot aliens da. Yeah. Otherworldly stuff. Ja. Yeah. Så han en veldig big part etter hva jeg har skjønt i DC. Mm. Så derfor det var den slutten så hard for meg at faen det leder alt lente. Jeg husker jeg satt og sa til deg og bare Plutor, Plutor. Ja, for det hele filmen er jo, eller de siste 10 minuttene er bare sånn, holy shit. Det, ja, jeg glemmer alt å snakke om de siste 10 minuttene, altså. Ja. My god. Men i hvert fall, altså vi får jo se Lois Lane levelet også. Ja, hun har sett i løpet av filmen hele tiden at hun kjøper kaffe, går bort til statuen, eller den memorialen til Superman, snakker med Martha og sånne ting. Yes. Og klarer liksom å akseptere at Superman er død. Og, samme dag liksom. Ja. Så sånn, en, da har det sånn, ok, nå må jeg fortsette livet mitt. Yes. Og ja, fortsette. Og da, back to the living. Da har Batman og gjengen bare, ja, vi skal bare resurrecte han Cadel her, vi. Ja, for faen. Tar han tilbake til det skipet hans, til Superman skipet. Og når Cyborg kobler seg på der for å sette i gang det her, så får du en sånn... Hva skal vi kalle han, det? Han er det skipet som visualiserer det? Ja, for han får noen sånne visjoner sånn... Alle er døde. Ja, sånn what if, liksom, sånn der... Post, ja. Litt sånn Lord of the Rings, ja. Dette er det som skjer hvis vi ikke får det. What has happened, what could be happened, what is happening, nei, et eller annet. Nei. Men de vekker han da, eller han vokner og bare flyr opp. Ja. Og så får vi altså kvarter med Henry Cavill i bar overkropp. Og... Altså, jeg føler meg ganske trygg på min egen seksualitet. Du en heterofil fyr. Men jeg ser men han, Henry Cavill i bare oppdrag. Det litt mer sånn at altså, jeg blir så... Det er som vi har snakket om, jeg er veldig sånn fascinert av fascinerende mennesker. Mm. Folk som gjør noe stort. Når du ser ut sånn som han, og er altså, den hyggeligste fyren i hele verden, sånn som jeg har sett hvertfall, og så så nerd, så kjenner jeg bare en sånn, how? Ja. How? Altså, han er en jævla tavle. Han er Dorito. Han er Doritoen. Han er Doritokroppen. Ja, fy faen. Ja, Doritoens far. Ja, fy faen, altså, han er insane. Ja, de scenene der, det var så brutalt. Og jeg synes det, altså det er sikkert helheten i filmen, men jeg synes det var så mye røffere nå enn første gang jeg så det, selv om det var det samme. Ja, det virker som det var hardere slag. Det, ja. Det var liksom mer brutalt enn ja. En smell. Kall det mer sånn, altså down to earth
selv om det fucking Superman, så bare føltes det så mye mer brutalt. Yep. Han prøver liksom å drepe dem. Han prøver å laser stål mot øyda på, mot Superman. Og når han så Batman, han ble sinnet, ass. Det ikke rart, han drepte noe. Nærmest. Ja, han var sånn, hey, sorry. Ja, fy faen. Og så kom Lois da. Hey, my baby. Sint over igjen. Hey, baby. Så da begynner han å få litt sånn hukommelse tilbake om hvem han var. Hvem han er. Men Batman & Co, de må da... Ja, for ja, da kommer jo Steppenwolf, finner den siste boksen. Faren til Cyborg kjører en laserstråle inn i ene boksen der, ja. Så er Steppenwolf dreper faren hans og tar med seg boksen. Igjen bare sånn teleport in, teleport out. Yes. Det sånn bare, oh my god. Så jævla fort da. Det sånn, oh. Det så easy. Ja. Men den powerful da. Jo, jo, men... Han kan tydeligvis holde pust under vann eller et eller annet... Han, det det. Han har abilities unknown to man. He's an alien. He's an alien. Jeg synes det funker egentlig. Ja, men... Men jeg er vant til å ha mer kontekst. Jeg vil ha mer kontekst på sånne ting. Vi fikk nå mye, mye mer kontekst på Steppenwolf, hvorfor han er der, at han har en liten sånn redemption. Jeg fikk liksom mer sånn feeling på den. For det originale så var det bare han... I'm a bad guy, I'm going to destroy the earth, blah, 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 that's it, that's it. Vi var ikke noe dark side eller noen ting. Det var kun Steppenwolf, I'm a bad guy, skal jeg drepe alle på jorda, that's it. Nå fikk jeg at han var outcast, han var på jorda kun egentlig fordi den boksen hadde skriket ut og at han var der på grunn av det. Og så får vi vite at han er, må ha... redeeme seg selv og ødelegge 10.000 verdener for å komme tilbake til sin gjeng. Når de lager med andre aliens og også Darkseid, at han prøver liksom å gjøre noe bra for sin master. Så det sånn, vi fikk mer backstory på han, så det var bra. Men fortsatt ikke nok. Jeg vet, Darkseid har jeg liksom sett så vidt det var i Harley Quinn-serien, og har han et fra et annet sted også, så han vet bare sånn, det litt sånn dårlig bad guy, at han sånn, han ultimate, han sånn ultimate bad guy, at han skal bare drepe alt. Ja, altså, pure and simple, ass. Ja. Pluss at han en humble servant of Darkseid. Ja. Og med Darkseid, så det Darks Seed. Eid. Altså, ja, Seed, ja. Seed. Og ikke Darks side. Darkseid. Darkseid! For the lovely world! I am your reckoning! Citizens of Gotham! It's time to give the power back to the people! Så der har du bra bad guy. Da har du så mye bra quote på ting. Altså, quote om ting fra Steppenwolf. I dare you, det går ikke. I'm your humble servant, is it? Ja, det I'm your humble servant. Åh, så sånn til darkness. Follow him! Ja, og de kan tracke... På grunn av ja, faren til Cyborg hadde gjort den boksen så jævlig varm. Så han kan bruke satellitene til Bruce Wayne. For yes. Å sjekke hvor den boksen... En av satellitene. Ja, en av de 6 satellitene har. Så finner de han, og så drar de dit. Fortsatt ikke Superman ved sin side. De bare sånn, ja, fuck it, vi må dra. Ha dårlig tid. For nå har de de 3 boksene, og de boksene begynner å sette seg sammen og ødelegge jorda. De kommer dit, så de kommer til, ja, det som egentlig Pripyat, men de kaller det noe annet. Ja. Det jo basically Pripyat. Ja. Det var jo litt ord på P, faktisk. Ja, men det var utenfor Moskva, og det var sånn, ok, det er ikke helt der, men det er ikke helt. 50.000 people used to live here. No, it's a ghost there. Så fikk Kolmar, sant? Som drar dit, ja. Her det skikkelig, ja, battle mot de space aliens. Space aliens, ja. Fighting, fighting. Den battlen der husker jeg fra første gang
Jeg så at det, eller forrige filmen at det, altså det ga meg ingenting. Nei, for når det flyvende aliens med skyte med ja. Alien våpen som skyter våpen, det ble sånn. Så jeg følte jeg hadde mer kontekst nå, og det var litt kul, men fortsatt ja. Litt den samme at det, ja. Jesus Christ, ass. Det var de bad guys som helst ikke. Det så funker ikke, ass. Men vet du, også de bad guys har også sett i Halloween, så det en sånn, det det, det dårlig writing for 50 år siden. Ja. Det det som problemet her. At den følger komiksa, og at det ikke så bra original material. Ja. Og så synes jeg det så synd. Alle disse her slow... Eller, altså, første slow-mo-scena med The Flash. Hvor han redder og jenta. Ja, ja. Heftig! Ta en pølse ned i lomma. God damn! Så bra. Men på slutten her, hvor du, det så mye shots hvor han løper liksom med hendene på den ansiktet og sånn. Og så beveger han ansiktet og sånn, ja, du må jo snakke. Så det var sånn, ah, ok, ok, ok. Det har vi sett 5 år nå. Ja. Oh, fy faen, det var mye, ass. Drag out the movie. Ja, jeg fikk veldig den følelsen der, ass. Men alt det, altså, vi fikk se Batman være skikkelig Batman her. Ja, han heftig. Litt sånn som i spillet, på en måte. Ja. Og det var fett. Han var tung. Ja. Han slo hardt. Ja, han var skikkelig slow. En gal var jo... Helt der. Ja, fett, ass. Oh, for Batman hadde jo vært useless one-on-one med Steppenwolf. Ja, ja, han tør jo ikke gjøre det. Nei, han ikke det. Han har ikke eneste fight mot han. Han var kald. Kanskje hvis det noen gadget og noen smoke bombs, det det eneste han kan gjøre. Ja, og den synes ikke etterkopp kjøret til hans. Ja, ja, ja. Jeg skjønner hva faen. No, it's my time. It's a bat spider. Herregud, altså. Comes back. men det masse fighting. Og så Cyborg skal connecte seg til den boksen for å stoppe den. Eller disconnecte. Men de trenger The Flash til å generere såpass mye fart så at den genererer nok strøm og power. Men han blir knocka ut, så den boksen, den ødelegger jorda. Men akkurat da så... Verden i ferd med å bli ødelagt, og så bare Flash begynner å gå inn i... Løper så fort at den begynner å gå bakover i tid. Så var det sånn, ok, da, nå var vi der, ja. Så Flash løper da... Skikkelig sånn pen ultimate moment. Yes, det var shit! Og det er jævla kule effekter her, altså, fy faen. Når han løper liksom tilbake i tid og genererer nok kraft til liksom, å redde verden og løper i slow motion som alltid. Jeg skulle bare ønske, fordi at når han når tida går litt tilbake jeg skulle bare ønske å fikse det enda mer når det faktisk skjedde, for det var først når vi så tida gikk tilbake at folk har fucking vaporiset seg. Du ser liksom blodet kommer tilbake og jeg skulle ønske å fikse det samme når det skjedde på en måte, for så bare hadde vært... Ja, det sånn, sånn skjer det, og så da den død, og så Flash, da det slow motion tilbake. Ja, så jeg skulle ønske vi fikk se de scenene der faktisk, altså, i riktig rekkefølge også, og se liksom alt bare bli borte. Ja, det slow motion liksom opp til det, ja. Ja, for det har vært så mye slow motion! Ja, så der sånn, skal jeg få masse slow motion der oppe, faktisk. High demand. Det litt sånn hva du blir vant til å se i filmen nå, ja. Da, når du er vant til å se alle detaljer i slow motion, ja. Og her så bare... Flasher det hvitt, og så får du ikke se det. Mm. Det kjente var litt sånn, ah, men jeg har jo sett alt annet, jo. Ja. Og så får du liksom bare se The Flash, kall det recreate the worlden, mens han på en måte løper tilbake i tid, da. Ja. Fuck av greia, altså. Jupp, så han klarer det, og de tar fra hverandre boksen, ja. Fight mot Steppenwolf, deper han, og sender han tilbake inn i verden til Darkseid. Og yay, nå klarer du det. Så tenker du på det, ja. Men altså, når Superman kommer, for ja, ja. Han drar jo først til Alfred. Ja, hei. Og prater litt med han. Og så kommer det jo brått i fighten da, på the perfect moment, hvor Cyborg egentlig skal dæve. Mm. Og Exa bare lander rett på skulderen han, som bare... Ups. Og så sier han... Hva er det han sier da? I'm disappointed, eller... Hva er den replikken han har? Det er noe sånt, ja. At han sa, åh, ikke mer, nei. Ja, hva er det alt, ja? Herregud. Og så tar han noe gris!
grise banker Steppenwolf noe så jævlig og kutter av hele ordene hans så fy faen det var så fett han bare holdt den liksom nede ved å bare boom, boom Lisa Rice bare boom, boom han så powerful at det helt ridiculous han sånn Superman jeg skjønner ikke hvordan de har klart å skrive Superman altså fordi at han too powerful jo jo, men det det han han har også den ene svakheten. Ja, vi sier to. Altså han har Mora og Lois. Ja. Og så har han klippet noe dette. Yes. Men altså i den fighten her da, altså de måtte ha Cyborg og de måtte ha The Flash for å på en måte få til den siste biten. Ja, for at reversere den prosessen der. Ja, det måtte noe. Og så Batman, bra distraction, Wonder Woman heftig til å hjelpe i fight, sammen med Aquaman, altså de hjelper det tar adsa, det det der. Ja. Men altså når Superman kommer, altså han bare leker. Ja. Han så powerful at det helt latterlig. Yep. Så han herjer, dreper Steppenwolf, og så det sånn kult moment med dem står oppe og takk eller annet, og sånn, yeah, superhero moment, alle sammen. Og så går de inn i svart, og så det epilogen som starter. For at, altså det en sånn montage hvor alle står liksom oppe og pipa kallet. Ja. Og heftig musikk og liksom ja, sånn. Ja, slow motion og du. Og du får se alle liksom shots av panner over de alle, og det liksom the perfect ending. Og det der filmen slutter den forrige, og så det sånn kul greie med at Superman og The Flash skal race, hvor du ser CGI-barten til Superman igjen og alt det greia der. Og så det begynner epilogen da. Og her, altså jeg sa det jo høyt et par ganger mens vi så det, fordi at jeg satt og sa til Torken bare, hva det vi ser på? Ja, hva er dette for noe? For da starte en annen film. Og det virket som, altså jeg fikk nesten følelse av at det, i starten er det at det var sånn, det var det vi så i Batman vs. Superman da The Flash kom. Ja. For det var sånn skikkelig dark og gritty og... Yes. Så det startet jo med Lex i fengselet, og så det ikke Lex allikevel, for Lex har rømt. Ja. Og så kommer Deathstroke til båten, som ble spilt av han Joe... Ja, Monte Negro nesten. Ja, noe sånt. Monte... Et eller annet. Italiano. Som var heftig og så ble han liksom sendt for å drepe Batman Bruce Wayne Let's kill Batman ja. Så igjen altså hva leder det opp til? Ja. Men whatever og så vi ute i en sånn altså kall det post-apokalyptisk yes. verden yep. hvor da vi får først se Batman på en måte har gjemt seg for masse bad guys og så kommer han på så har han på seg fucking Batman-outfitten, med fucking trenchcoat over, og disse her brillene hans, og shotgun. Yes. Åh, han så jævlig bra ut! Badass. Og så kommer Cyborg, og så ser du fucking Deathstroke, og så tenkte jeg bare, hva i all verden er det sånn? Ja, men annen haircut enn du hadde i første scenen vi så den i. Og så det en eller annen fyr så jeg vet ikke om det The Flash eller altså, hvem ja, for, faen ja, det var The Flash, men en annen skuespiller ja, de kom dem og recast den, eller bare for å jeg vet ikke, jeg skjønte ikke helt den så tenkte jeg, det multiverse, det altså hva er dette for noe? Ja. Og så kommer fucking Jared Leto som The Joker ja, sitter i en SWAT uniform og 100 sheriff badges på og sitter der og ler og har en sånn insane dialog med Batman som er bare sånn oh, what the fuck den dialogen der da altså når Batman snakker om altså med Harley Quinn det var så dark ja. Det var så jævlig dark fucking kill you, ja. Fucking kill you. And I'm gonna do it slowly ja, det var sånn nå og så bruker The Joker så lang tid på å tenke før han bare ah, you almost had me det var så jævlig bra dialog
Men har för jag läste att Ben Affleck skulle komma tillbaka. Ben Affleck? Batfleck? Ben Affleck. Ben Affleck? Ben Affleck. Den kommer jag inte för då. Ben Affleck. Ben Affleck. Skulle komma tillbaka och skjuta lite på nytt I Batman-kostymen. Mm. Var det det här? Ja, för det var helt nytt. Ja. Så det den sista grejen här som är nytt. Det är snarare liksom originalen han har. Han så rundt ut I ansiktet det gjorde han. Ben Affleck. Och Jared Leto återpå, ja. Så de har en dialog där och där hela världen går till helvete. Och så snackar de om him. De ska liksom väck från him. Ja, de snackar liksom okej, vi måste väck från han. För han helt ja. Och så bara shit, han är här. Mhm. Och så bara boom. Så står Superman där. Och är du The crazy guy, crazy eyes. Så där evil Superman. Så de en nej då där du vaknade Batman upp. Ja, det var det. Det var en dröm. Yes, det var en dröm. Och då bara ah tack gud, tack gud. Ja. Jag skönte verkligen ingenting. Ja. Så vaknade Batman upp eller Bruce Wayne ja. Och så har han en gäst på dörren och då kommer han där Martian Luden igen. Vad sa hej, jag är det Martian trenger hjälp så jag är Johnny och teamet deras. Okej, okay, tack. Bye. Det var basically det. Som bara flyr iväg igen. Men det leder för att de snackar om att han berättar att alltså detta var en grej men alltså det kommer nog så mycket större. Ja. För sån you won the war nästan. Nej, you won the battle, but ja. The war det var nästan det han sa. Det var den speechen. Ja. Och Bruce Wayne var bara så klar på att alltså the more the merrier liksom så alltså ja. Fuck us. Det, jeg synes det leder det her Snyder's Cut da, så det altså ja, for det det han har sagt også at han åpen til at det kan komme mer, men han har fortsatt ikke hørt det fra Warner Brothers eller noe det ikke han har ikke involvert I noe mer så han har jeg, vil, altså, jeg har gått fra don't give a fuck ja. Til å ville ha mer ja, det helt sjukt at denne filmen her var sånn what the fuck så... I 4-3 ja Gi meg med I 4-3 svart-hvit. Jeg skjønner ikke hvordan man har fått det til. Og det så synd at dette ikke her var det. Altså, jeg vet ikke. Altså, om han kunne fått gitt det. Han hadde ikke fått lov å gi ut det her. Det skjønner jeg. Det skjønner jeg faktisk. Altså, når den kom. Originalt. Jo, men, men hvis han hadde fått det, kall det altså vanlig 16-9, og ikke 4 timer, for den hard, altså. Ja, og var på kino I 4 timer. Ja. Den går ikke. De, det bare Endgame som får lov å være nesten så lang. Nei, den 3 timer og 5 minutter. Ja, ja, men og den lang. Også, ja, det også lenge. Den lang. Så den her jo en time til. Så, ja. Så den fungerer best på HBO Max. Ja, for jeg synes det funket så mye. Altså, det var ikke noe jeg ville fjerne. Nei. Det var noe slow motion som det slow motion som gjør filmen lenger, men... Jeg synes også det funker så jævlig bra I en comic book superhero movie ja. Så funker det så bra mm. For når du leser en comic book Så det liksom, det bare En ramme så det et slag liksom Men når du har en slow motion I det I en film så funker det Det ja. Gjør liksom en sånn Det en bra comic book yes. movie Yes ah. Fy faen gøy altså Jeg ble skikkelig overrasket Altså jeg gleder meg jo Altså når vi snakket om at vi skulle se noe, så jeg gledet meg hele tiden til å se, for jeg var så nysgjerrig. Men jeg ble så overrasket over hvor fett jeg synes det var. Mm. Så kan jeg ikke forstå hvorfor 4-3-formatet fungerte så bra. For det ville jo vært, like bra I 16-9. Ja. Eller bare en innenformat, at hele skjermen dekkes. Ja. Det sånn... Men altså... Men du får den at det mer fokus på close-ups ansiktene og sånt, og ja, vel, mye dialoger som mer sånn fokus på da. Ja. Du, trenger, du fjerner alt det som rundt, det mer sånn personal ja. Når du får 4-3. Og det derfor jeg synes det funker så mye bedre når det den dialogen mellom de superhjeltene, hvordan den gjengen samles, og dialogen dem imellom fungerer mye bedre. Mm. Men det går liksom på bekostning av bad guys og fightene der, At du får ikke den kule effekten der lenger, men det også det svakeste I filmen, bad guysa og de fightene. For det var det jeg husker fra den første, så var det
Jeg synes det var så cheesy. Altså, jeg synes det var så simpelt med the bad guy of all bad guys, og ja. Så det var too much, too soon. Jeg hadde ikke noen kontekst. Plutselig var det interpreteret en bad guy inn, og så bare flyttet han på seg rundt, og så fant han alle de tre tingene, og så gjorde han om, ja, og så ble det en sånn doomsday device, og bare Den. Fight me, bitches. Alright. Det må være noe fakt her, altså. Ja, jeg det var en jeg bare lo litt av her. Skal vi se om jeg finner den. Loer da, men PC min helt treg nå. Skal vi se. This version contains no shots filmed by Joss Whedon. Han nekta betaling for dette. Ja. Zack Snyder så aldri originalfilmen den fra 2017. Fan, det har varit personal. Det var kona hans och Christopher Nolan som sa den har inte sett. Det vill öde sån break your heart. Så bra han inte sån han hade inte fått detta vill jag. Mm. Så det hans vision. Sån där har han. The Snyder cut only has about 5 minutes och ny film var det sagt. Ja. That's it. Jag syns epilogen var så lång. Ja. Men da det også en del av... Det han filmet originalen. Ja. Det The Joker som er ny, da. Ja, kanskje det kun... Og Batman litt. Fuck. For Batman skulle tilbake. Altså, men... Ben Affleck skulle tilbake og skytte litt. Ja. I fjor. Og Jared Leto gjorde det i sommer. Ja. Da det de scenene der, altså. Resten var filmet. Mm. What the hell? Ja, så det, ja. Cyborg was originally described as the heart of the movie by Snyder and Snyder, but Joss Whedon controversially cut most of his storyline for the theatrical version. The plot is restored in this version. Ja. Det så mye bedre. Originalen så bare sånn, han en cyborg dude, og så bare han med en fight, og så fortsetter. Men her han jo nøkkelen til hele faktisk henne. Det sånn, han lagd på grunn av den ene boksen. Han den som... gjemmer boksen og defender denne boksen lenge. Mm-hmm. Han som er med å resse Superman, det han som ødelegger de tre boksen fra hverandre, det han som gjør mye i filmen der. Han var kall, altså. Nei. According to Zack Snyder, despite the film's cliffhanger ending, there won't be a sequel to Labyrinth Events until Warner Brothers decides otherwise. Yep. Så den cutten her bare noe på grunn av fansa som har tweetet så mye. Ja, for det begynte jo uka etter filmen kom på kino. Ja. Fuck ass. Men jeg håper jo da at på grunn av filmen her så skjønner jeg Warner Brothers, shit, ok, la oss få Snyder til å ta over hele DCU. Dude. Steppenwolf is entirely redesigned for this film, as Zack Snyder intended to. Even his voice is more intimidating and distorted. According to Weta's digital Simeon Dunkombe and Anders Langland, as the film's animation supervisor and visual effects supervisor, they were essentially going back to Snyder's original version with the Snyder Cut, revisiting all elements that were planned beforehand, thus restoring the original vision rather than having to create something new. Hmm. Steppenwolf Snyder looks cut was even clearly hinted in Batman vs. Superman Dawn of Justice. Ja. God damn. Alternate ending på Black and White. Jep, den jeg spent på, altså. Hva faen? Hvordan? Som hva? Hvem dør? Hvem overlever, hva skjer? For noen må dø i en alternate ending. Følger jeg? Yes. Det må være at aliens er vant, eller hva faen, eller kan ikke være det? Batman dør. Oh my god. Ikke sant? For hvem det som, eller Cyborg dør? Han også Cyborg dør. Det kan jeg se på egentlig. Superman kan ikke dø igjen, for det sånn han har dødd en gang. Cyborg kan offre seg, fordi han en av boksen, så på grunn av at han en del av boksen, så kan han dø. Mm-hmm.
Batman, fordi han har satt sammen gjengen, så på en måte kan gjengen ta det videre. Og han på en måte har vært First Avenger på en måte. First Justice League. Hva fan, Darkseid dukket av i en comic book opp for første gang for 50 år siden i år. Ja. Februar 1971. Yep. Og han mener at han ikke var med i originale Justice League-filmen. Han var ikke... Altså, jeg kunne ikke huske det i det hele tatt. For da var... Fy faen, altså. Ja. Og det er da... Man filmet den inn da, i, til originale filmen, og så bare, nei, det... Skulle han ikke ha noe av, så det var køtt, ass. Mm. Ja. Ja, nå jeg bare på sånne boring facts her, så ja. Ja, nå er PC-en min drømme henger seg hver gang jeg tykker ned det der. Fy faen. Men ja, altså den fucking credits-låta da, med Hallelujah. Ja, og det var en fun fact, du kanskje så at det var også brukt i Watchmen, som er Snyder's film. At den jeg har ikke der. Sett filmen, ja. Ok, nei, for den er brukt der. Og en annen ting også var hvis at på den gravplassen Cyborg går til i filmen, mm. Der han har, ja. Det er Cyborg jeg faktisk har begravd på en måte, ja. Det skulle være samme gravplassen som også er i Watchmen-filmen. Ja. Samme connection der. Sure. Som jeg har selv comic books i nå. En Snyder. Snyder. Alright. Yes. Ah, fuck ass. Heftig shit. Heftig. Jeg er skikkelig overrasket. Ja. De gjorde en kjedelig film bra. Ja. I 4-3 format. Ja. Og i slow motion. Og i slow motion. Holy shit ass. Alt bare føltes bedre ut. Jeg kjenner at det gjør meg ingenting å se det på nytt i svartid for å kunne se en alternativ vending. Selv om jeg hater filmer med to endinger. I Am Legend. Jeg så heldigvis den gode endingen. Men så jeg at det var en annen ending. Og så jeg den, for det var et theatrical ending. Men så du hele filmen på nytt da? Nei, jeg så på DVD, så kunne jeg velge å se... Ja, på endingen, ja. Ja. For det er jo enig av hvor han offret seg selv, som er den beste. Ja, han dør i slutten, ja. Ja? Ja, det er vel... Men er det kinoversjonen? Nei. Ja, det er DVD-versjonen, det. Ja. Ja. Kinoversjonen er at han... Finner en andre. Ruller ut en... zombie han kidnappet, da. Og så var det til kona til andre zombie eller noen, og så... Går den. Tror du ikke sett den? Nei, ok. Jeg er suger, altså. Ja, ja, fan, det... Suger som faen. Ja, jeg tror han dør i det jeg har sett. Han sprenger seg selv med granat, ass. Ja, det stemmer det. Åh, nå blir jeg av Turner der. Oh my god. Uff. He's only buddy. He's only buddy in world. Nei, skal vi move on? Det kan vi gjøre. Sett noe annet? Nei, det her er det eneste sett... Skjern, ass. ...en uke har. Jeg har ikke noen nyheter, det har du... Nei. Nei, jeg har ikke... Football. Nei, tv-serier. TV-serier. Har du catchet opp på noe? Ja, jeg kom på her og i går også. Ja. Faen ass. Jeg har ikke sett ferdig Exit. Nei. Men jeg har nå catchet på alt av Wellington Paranormal. Oi. Så har jeg sett alt. Den nyeste episoden synes jeg ikke var så bra, for å være ærlig. For det var den med litt superhero... Ja. Den var bare... Ja, ja jeg synes den var svakeste sesongen her, ja. Ja. Men alle de opp til den, holy yes. Fucking shit. Det har vært bra, ass. Det siste vi snakket om var vel sokk, for jeg så sokkpuppet, så... Ja. Eller shapeshifteren, da. Og denne Bigfoot-aktige greia. Ja. Men etter det, jeg har sett to eller tre. Og så var det spøkelsene, så det var sånn Voldo... Ja. Ja. Voldi? Ja. Ja. Eller... Hvor er Billy? Weird guy with glasses, eller... Ja, no, it's better. Please say that. Weird guy with glasses. Don't say Voldo. Altså, det var sånn åpenbart, altså, copyright hinder av dette, altså. Det var nice. I call him Voldo. Did you know?
Germany, they call him. Yeah, yeah. I never find him. That's why I become a detective. Den var nice. Det var kanskje bare den og... Ja, det var de to da, altså den nyeste, den der The Revengers heter den gjengen da. Ja, jeg ser det. Ja, det var litt sånn, ok. Og så kom Parker med ja. Magnetismen sin og var sånn. Jeg spør ikke, så skal jeg en jævla party sitte om hvor, altså. Det så enkelt, og så dumt, og ja, så var det. Ja, funker. Det funker. Og så om vi nå blir med bilen så bare, don't get in the car, don't go in the car. I'm already in the car. Det var, ja, nå er jeg over til TV-serien rett, men på grunn av vi på scenen, så kommer den til Netflix, kanskje? Nei, den blir tatt opp, den blir, kommer til en streamingtjeneste, tror jeg, den serien. Åh, ah, hvilken da? Ja, det må jeg nesten sjekke, for det kommer bare på noe hvis jeg snakker om den. Artikel som kommer her altså. Fuck. Da, skal vi se. Våren altså, når du hører motorsykler. Du blir så glad. Og litt lei meg. Heads to CW and HBO Max. Huh. Alright, fett da. Da får vi forhåpentligvis mer da. Ja. Det må være det enkleste å produsere. Eller det var ganske mye både practical og CGI til og med i den nyeste episoden. Ja, men første episoden var en usynlig fyr. Det var sånn, ja. Slo seg for kjørselen. Sånn. Jeg synes det var sånn. Er så jævlig bra. Å, fy faen. Ja. Og så det først en liksom, døra blir kappet i døra da, hvor du faktisk ser en sånn her. Ja. Det var genialt. Godt, sikkert bare til vette av her har du noen props ja. Som du ikke trenger lenger. Jeg likte også så jævlig godt den shapeshifts-greia hvor han ene, eller alle får en sånn grå stripe i hår, ikke sant? Ja, ja, ja. Så du ser hvor han har klart å rømme da. Ja. Men han som er støkk på do, og så det sånn høl i bakken, og så får gå på planken over og sånn. Det var så nice. Pluss at det en sånn fun fact i New Zealand, som at det forbudt å ta bilder på offentlig toalett. Det eneste stedet i New Zealand hvor det lov, nede litt utenfor Queenstown så den sånn den største 3D-labyrinten i verden huh. Den har jeg gått da vi følte bare taktikken med å alltid ta venstre for det funker jo ja, hvis du holder en ja, ja. Sant. Men der inne så den sånn artsy stuff der får du også se hvordan Tolkien ser hvordan Peter. Peter hvordan han Peter. Filmet Ringende særlig da, med perspektiv. Ja, ja, ja. Der er det masse sånn artsy sitt. Det litt sånn teknisk museumaktig nesten. Ja, ok. Der inne så det en do. Det en do, ja. Det en kamera. Det to doer, og der det eneste stedet i Silen hvor du får lov å ta bildet. Sa dem da. Fordi at der det sånn, kall det bare, kall det, det mart på gulvet. Men denne her sånn terninger som da faller ned i et sånn abyss. Ja, ok. Og går ut der. Altså, det fucker mulig. Ja, for du tror at det over... Ja, ja. Det fucker skikkelig mulig, fuck. Selv om du vet hva det for noe. Men når du ser på det, så ser du så langt ned. Mm. Og for den andre så var det et eller annet. Jeg husker ikke hva det var det. For den ga meg ikke så mye. Men den der med alle de terningene, så det noen som detter, og så ser du noen skikkelig langt der nede. Forced perspective, kanskje. Ja, det fucker som juling, altså. Så jeg tenkte på den nå da, mens jeg så dette. Ja. Så det var nice. Kult. Det var sikkert der borte bare. Kult. Den i siden, altså. Faen. Oi. Oi. Andre ser du ikke tråd på? Ja. Eller, jeg har sett en episode med Seamus. Ja. Forrige episode jeg så, avsluttes med at Lipp... kaller familiemøte og sier at la oss pisse på selve huset. Ja. Og neste episode så starter det med at han tar opp den praten igjen. Og Debbie jo fucking Debbie. Det fitte. Fy faen, ass. Ja, så er det fitte. Kan jeg kolte Bert her? Ja. She's a fucking cunt. Ja. Fy faen, ass. Oh my god. Og er så grusom, barnslig og egoistisk. Ja. Det er meg, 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 meg.
Altså, når det til og med dama og dater da finner ut at hun mor og hans sønn, så skal han liksom ta over hele livet. Ja. Så at nå skal vi ha delt custody med den kiden og sånt. Skal jeg fikse for deg? Kiden vil ikke, nei. Hun vil ikke. Nei. Men fordi jeg er mor, så må alle være som meg. Nei. Fy faen. Altså, Ken på den jævla chopperen. Oh my god. Det var så fett. Og Lip sitt liv går jo selvfølgelig bare mer og mer til helvete, som ender opp med at han fucking slår den veggen. Ja. Jeg synes det litt skummelt at de drakk her for noen episoder siden. Yes. Men jeg har ikke sett det gå ned nå. Men jeg... Faen, ass. Jeg er litt redd for slutten av han. Fucking Frank, ass. Han got fucking lost den nyeste episoden jeg så. Da var han bare helt på bærtur. Ja. Før han på en måte brått var hjemme. Ja. Altså, han bare surret rundt hele episoden. Ja. Det var grusomt å se på. Mm. Men jeg har ikke noe til overs for han, så det går helt greit. Men det er sånn grusomt å se på. Kjenner liksom på at faen, han er slitter, da. Han er den verste fyren ever. Liam fant ut at han ble jo ikke voldtatt som han trodde. Altså, det var bare det at hun hadde allergi mot latex, og de hadde ikke pratet sammen. Så... Carl, mener du? Carl, ja. Nei, ikke Liam. Hva faen har han? Nei. Folk pedo gjør. Liam ville jo rømme. Ja. Og flytte inn med Kev og vi. Ja, stemmer det. Og så fucking Mick og Ian som skal finne venner. Ja. Oh my god. Rain on me. Fy faen, så bra. Det var så herlig, fordi at jeg hadde ikke forventet at Mick skulle tørne det, så at han var i power, og yes. Det var så bra. Det var bra, de to gutta der, altså. Ja, fy faen, det var så moro. Dæven, ass. Nei, det var herlig. Hei. Det var en herlig episode. Så skal jeg fortsette å catch up med den, ass. Nice, jeg har vel så episode 7 på neste sjekkan. Ja. Two at the biker bar, one in the lake. Ja. Og så har jeg sett ferdig, det jo 3 uker siden nå, som jeg har glemt, som jeg kom på i går. Ja. For den ligger i notatene mine, men den har ligget der så lenge, og så setter jeg sånn at jeg kommenterer det mitt, ikke sant? Så jeg skal ta det til jeg er ferdig. Men det sesong 3 av American Gods. Ja. Jeg snakket jo mye om sesong 1, og hvordan sesong 1 er noe for deg. Altså, det er heftig shit. Og det er gudegreier, det er gamle guder mot nye guder, down to earth, liksom. Ja. Og så ble det mye sånn production kaos, og writere som slutta, og bla bla, og krangel om penger, og noen actors slutta og greier. Og så kom sesong 2, som var litt weird, men hadde veldig kult fokus på et par karakterer, som var veldig nice. Men sesong 3, helt egen greie, ass, men som allikevel på en måte fortsetter litt fra, plukker opp de røde trådene, da. Men sesong 3 var en helt sånn egen... Jeg ser at det er nesten så du kan hoppe inn. Altså, jeg vil ikke anbefale det. Men du kan starte der. Ja, altså nesten. Du, det er mye du ikke kommer til å forstå sånn, liksom, hvorfor karakterene er der de er. Men den sesongen er så god alene. Ja. Men i sesongen så er det noe greier med Petter Storm her, som er, altså, er så bra. Nice. Helt ridiculous. Nei, men... Den serien, bare vite at sesong 2 er litt sånn weird. Ja, men brått så leser jeg boka, som nå er jo... Ja. Hørte jeg på den Norse Mythology. Ja, Norse Mythology. Ja. Som var fyr. Men... jo. Er det han, eller? Nei, takk. Det er en av disse Brian-folka som ble pedofilbrott. Han som resisjerte... Brian Singer. Brian Singer, ja, det, men dette var Brian Fuller. Ja. X-Men, da har han... Ja, men også den Freddie Mercury-queen... Men han har ikke cancelled han, det er bare allegedly. Ja. Allegedly. Nei, men også American Gods tror jeg du vil like veldig godt, ass. Ja, jeg tror jeg har kjøpt et par episoder. Og grunnen til at jeg kom på det, at jeg hadde sett det, og hadde glemt å snakke om det, var fordi vi hørte på musikk i dag tidlig, og så
var det Marilyn Manson. Og han Marilyn Manson. Mm. Cancel det. Nei. Jo. Du får han med I sesong 3. Ja. Som jeg kan ikke spoile. Nei. Jeg holdt på å si hva han var for noen. Okay. Men han med da. Og så ble han jo cancelet da når det var sånn 3-4 episoder igjen av sesong 3. Så de måtte gi en statement da om at de vil bare sende serien sånn som han. Og så ble det på en måte det. Men han var ikke så alt for mye med eller for så vidt. Gjorde du cancel en hel serie på grunn av han som en sag? Nei. Men jeg synes han fet som skuespiller. Ja. Jeg synes han fikk han som faen i Sons of Anarchy. Ja. Så det var sånn jeg kom på det da. Bright, eller hva? Ja. Nei, men bare vite at sesong 2 er veldig weird. Ok. Men sesong 1, heftig. Sesong 3 bare noe helt annet som holder shit. Så, oi! Oi, hva dette da? Alle målene. Ja. Yes. Du satt her og fikk noe sånt. Ja, fordi jeg sitter og har litt gira. Ja, ja. Oh my god. Sånn sitter jeg når jeg jobber og skjønner. Jeg har pulsen på nå, Erik. Ja, det, den står ikke og jobber hele tiden da. Oh, ja. Jeg kan sjekke selv. Sjekk det, sjekk det. Ja, for sånn sitter jeg hele arbeidet og sånn skikkelig på. Som gjør at jeg får ganske høy puls. Og så bare måler du den. Hvis du gitt det Kom igjen da. Ok. Nå den på... 120. Sær? Ja. Å fy, jeg er på 77. Jeg er på 120 nå. Nå faller den litt da. Ja, for det roer litt ned. Ja. Oh my god. Skal jeg pusle inn nå? 75 er jeg på nå. 110. 111. 109. Skjønner du hva jeg mener? Oh my god. Oh my god. Det derfor jeg sitter over. Det treningsøkt det her. Altså, jeg er veldig på alltid. Fy faen, hvor er Kool-Aiden nå? Ja, men det, sånn her er jeg hver dag. Oh my god. Altså hele arbeidet hans sitter jeg sånn her. Vet du hva som sitter her? Det er ikke sånn. Jeg har børt. Celebrate your power. Fy faen, nå kan jeg sikkert pulse min opp her. 130. Holy shit. 88. Nå kan jeg pulse min opp her. Åh, oh, fy faen. Åh. Oh. Hva er det på nå? Oi. Ja. Hadde vi sett at den trinnsøkta var såpass enkelt, så... Åh, shit. Ja, den veldig høy, altså. Altid. Det derfor jeg er så varm hele tiden. Ja, det skjønner jeg godt. Det skjønner jeg godt nå. Jeg følte det hadde en litt sånn tomme øyeblikk her nå, som ingen andre skjønner. Nei, det kjenner jeg selv. Dette er kul i et momenten. Oh my god. Men det er ikke kødene jeg sier at jeg er veldig på... Ja, jeg ser jo det. Ja, jeg har sett det, men... Så jeg er litt sånn... Jeg er litt anpusten av nesten. Kjenner jeg jobber litt, han. Sitter du ikke øl her, så er jo... Ja. Tar ikke alkoholen roer ned i kroppen, det her? Det ikke jeg skjønner. Så nå er jeg på 100. Nå har jeg klart å... Du har klart å gå ned. Jeg er sikkert opp igjen nå. 88. Herregud. Nå. 102. Ja, faen. Brått kjører mer. Men nå skal du si at klokka er veldig gammel nå, da. Så det er ikke sånn... Skal ikke være helt sånn 100% sikker på den. Jeg føler du hadde en skikkelig tomme episode. Ja, det er så sykt da. Hørt på... Du kan se for deg meg etter en arbeidstall. Jeg er på, altså. Må skifte på en gang i løpet av det. Ja, ja. Hei. Hva har du sett da, Togge? Jeg har sett en hel serie. Hva har jeg sånn? Som heter... Cowboy Bebop. Eller på engelsk Cowboy Bebop. Det har jeg hørt om. Fra 1999 er den serien. Det er en anime-serie. Men grunnen til at du kanskje har hørt om den er fordi det kommer en live-action-film eller serie til Netflix eller noe sånt. Netflix, ja.
i år eller den startet vel kanskje innspilling i år. Mm-hmm. Ja. Men det visste jeg egentlig før jeg startet på den. Det var en nyhet der kom så etterpå. Så det Anonymia, det handler om en liten gjeng på fire stykken som bounty hunters in space. Mm-hmm. Så de space cowboys egentlig, det sånn Mandalorian. Det Mandalorian, uh-huh. men det satt til vårt solsystem. Uh-huh. Not in the galaxy far far away. Ikke i galaxien, altså det sånn, jorda fortsatt jorda, men alle reisefigurer, for det sånn, jorda sånn fucked. Mm-hmm. Så alle andre planeter og måner på andre planeter bosatt. Så det en space travel mellom dem. Og så den gjengen her bounty hunters, så de jakter folk. Så det egentlig main storyen her, liksom de jakter folk og tjener penger. Mm-hmm. Men også det sånn en rød tråd som ikke... Så den main storyen sånn, det nesten hver episode det sånn bounty de går etter, men så kommer det sånn budstykker her og der, sånn rød tråd med Baxter og den ene hovedpersonen her. Men han egentlig, han ex-mafia-fyr, som har kommet seg vekk fra mafian med å sånn fake døden sin. Og så det sånn, han møter dem igjen, og det noen bad guys der og sånne ting. Mm. Og så det andre. How many guys? Hæ? How many guys? Hæ? Ja. Hvor mange folk det? Gjengene på fire stykken. Så det Spike. En healer. En... Ikke sant? Ja, men det nesten det da. Ja, du har Spike som main guy. Han skikkelig sånn John Wick-type. Ja, oh, fett. Ja, så han går en pistol og skyter alt og treffer alt egentlig. Og så det litt sånn Neo egentlig. Så han sånn... Fighting-stilen hans veldig sånn... Han klarer seg... Han unngår alt og bare sånn... Vender seg overalt og bare sånn... Ja. Ja. Alle ser hva jeg gjør da. Yes, alle ser at Eirik beveger seg som Neo nå. Upgrade! Yes. Det sånn type fighting-stil han har. Og så det på en han... kaptein for skipet de kjører på. Han ex-politimann. Sånn politidetektiv etterforskerfyr. Mhm. Og så det en dame som den finner på et kasino som en gambler-greie. En stor vil som tjener penger for å komme seg vekk fra livet her. Men hennes bakgrunn sånn, hun har hukommelsestap. Som viser seg i halve serien, så får vi vite at backstoryen hennes at det ikke noen backstory der, for hun vet ikke mer. Hun kan ikke backstoryen sin. Så da blir det også en backstory, eller en side story. Det er litt om Serenity. Ok. Har du sett den? Nei. Men jeg sjekker, jeg fikk litt sånn Serenity vibes at du snakker om. For sånn... Fatteren vet du hva du snakker om. Ok, hei. Hei, Robert. Serenity, det med Nathan Fillion. Ja. Blant annet. The crew of the ship Serenity tried to evade an assassin sent to recapture Telepath River. For at River har da mistet og kommet sånn. Er ikke det Firefly-gjengen? Serenity. Sjekk om det tilknyttet til Firefly. Serien. Serenity is a 20, directed by Joss Whedon in his feature the film is a continuation of Whedon's short-lived 2002 television series Firefly. For jeg har sett Serenity to ganger til. Ja, så det mange år siden. Men Firefly har ligget på altså ja. På iTunes min så jævlig. Ja, har den selv. Men ja, så det både follow-upen til Firefly. Ja, men da kan jeg se Firefly og så denne på din da. Ja. For jeg husker denne også litt sånn scary da. Ok. Men anywho. Anywho, ja, så hun dama, og det sånn, det halve serien, og så får vi vite at hun har ligget på sånn, kommet ut av sånn, faen, det så skjønt pressen min nå. Synkroniseringsskit. Mute deg da. Vi muter ikke mikrofonen, eller altså noe sånt. La meg jeg mute bare med lyden. Alright, da vi good vel. Ja, ja, jeg ser at det noen spikes her. Nice. Spikes! Spike-u. Hun kommer ut av sånn Austin Powers, at hun har ligget under sånn cryo chamber. Hvis du skjønner. Ja. Ja.
Til Sleep Sleep? Sleep, ja. Så hun hadde en ulykke. Så hun ligger under 100 år eller noe. Sleeping Beauty. Så en litt sånn sidequest, at hun prøver å finne ut av hvem hun egentlig er. Så det hennes bakgrunn. Og siste er en kid. Som en hacker girl, sånn 10-åring, som sånn supersmart og hacker alt mulig rart. Ja, så det en egen. Det gjengen, og så en liten hund. men det en... Har du noen powers? ja, nei. Det en kul serie. Gunther Sonn var sånn, den drithøyt rate 8,9. Oi! Den ligger på sånn, den sånn 20. plass av beste TV-serier ever, nesten. Nei, 35. plass beste TV-serier ever. Men jeg synes den bra, men... Den har litt sånn... Den har ikke en sånn bra nok main story. Det bare sånn... Det mye sånn... Det god rød tråd. Nei, det sånn side story. Men så var mye av de gamle seriene, ass. Ja, så det det. Den fra 99. Og de kommentarene jeg har sett, og reviews jeg har sett på IMDb, sånn at her groundbreaking da, i anime på 90-tallet. Ja, ikke sant. For den veldig sånn... genre breaking och den är jag får det kanske sagt genren egentligen är ju det är action men det är också mycket sån jazz elementer här. Musiken är mycket jazz. Där har namnet bebop. Okay. Ja. För bebop är kan det är jazz igen här. Så action scener har jazz musik med sig. Fett. Ja, så det är sån what the fuck. Och det anime fighting och jazz. Kommer live action så det. Och det kommer live action. Av det her i år eller neste år. Så det sånn jazz, cowboy, western, space, sci-fi, men også litt sånn thriller, noir, detective stories. Nice. Så det alt i en stor mix. Eller sånn en episode det, neste episode det, så det sånn hopper liksom forskjellige sjanger i løpet av hele serien. Så det sikkert kult når det kom, men nå har vi jo på en måte vært så heldige at det mange andre serier som også har de tingene da, i seg. Sånn som Mandalorian da. Ikke sant? Så det sånn, det Space Cowboy det med forskjellige ting i seg. Så i 2021 det ikke så groundbreaking lenger å se det første gang. Da må det ha vært så luckily insane når det kom da. Derfor det 35. plass da. Ja. Best movie, series ever made. Så, yes. Right. Det var den jeg har sett. Og så har jeg så sett ja, Marvel Studios Legends. Legends! Den den hype-serien til nye Marvel-serier. Mm. Da vi får se tilbakeblikk på karakterer. Så det var 4 episoder. Det Winter Soldier, The Falcon. Og så... Fuck, nå kommer jeg ikke inn på episoden her da. Zemo. Daniel Brühl sin karakter. Daniel Brühl fra MCU. Han multi-language duden. Ja, som activator Winter Soldier. Ja, jeg tror det var en fucking artikkel her med en forrige uke som var en sånn fordi jeg vet ikke om det var Hollywood Reporter eller hvem det var som lagde en artikkel om han, hvordan han er så god skuespiller på så mange språk som brukes på lokalfilmer. Ja, ok. For han snakker sånn 4 språk fluently ennå. Ja. Sånn, men ja, da vet jeg hvem du mener. Ja. Han nazisten i... Ja. Altså, TikTok, er det sånn TikTok hvor det var en fan som skulle stille spørsmål til Sebastian da. Ja. Så ranser opp disse borda da. Ja. Så barnevogn i hvert fall da, for det er sånn fotball. Du ser bare, han bare klikker. Han bare dropper mikrofonen og bare... sånn. Skikkelig fan moment. Ja. Og så siste episode med Sharon Carter. Ja, fuck. Er det... Fuck.
Så hun er da niesa til Peggy Carter, ja. Som med I noen av de Captain America-filmene. Ja. Naboen hans først intro med henne. Yes. Også, ja, og så var det kule scenen når det vel I Winter Soldier-filmen, når Bucky, ja, når Falcon and the Winter Soldier sitter bak I den bitte lille bilen. Yes, ja, det mye sånne klipp her fra det. Ja, kan du move the seat forward? Jo. Jo. Det var det. Yes, det var kult. Det var sånn, glemt de to andre der, hadde jeg helt glemt sånn mye av backstoryen til, ja. Så alle de fire der skal jo være med da, I den nye serien som også starter på, The Falcon and the Winter Soldier, som har sett en episode til. Og bare, jeg har sett en episode, og jeg fikk den sånn, oh fuck, det her... God damn! Da fikk jeg litt sånn Avengers-feeling, sånn at det her kan bli noe kult, sånn. For hvis det går etter planen til Disney nå, så går det fra dette, og så får vi Black Widow, og så får vi Loki. Så det Hawkeye-greier, og så det... Men her fikk jeg sånn, fordi... Fordi WandaVision sånn helt sin egen greie, det. Det sånn, det her mer sånn tribute til sitcoms, og mer sånn... Mye sånt, men her var sånn, ok, nå det MC, nei. Det her var sånn, jeg fikk den feelingen. For det var sånn, selv om det sidekicksa til noen, ja, til Captain America, så det sånn, det her fikk jeg, ja. Å, jeg gleder meg. Ja. Å, jeg gleder meg. Ja, jeg satt igjen med det. Så det var nice. Det var nice. Er det to episoder som nå? Ja. Episode 2 kommer vel I går, og jeg på fredag kanskje. Ja. Den ikke sett den, nei. Det har jeg sett. Siden jeg ble litt sånn supergira nå. Mm. Litt sånn supergira, vet du hva det lov å si, ja. Så vi kan se episode 1 og 2 inn der, eller? Åh, oh, fuck. Hva det? Oh my god. Har du sett noe da? Nei, nå har jeg ramsa opp... Lista, ass. Noen 10 minutter, da? Nei. Åh, oh, fuck, se hva jeg skikkelig ble på. Altså, det må sies. Altså, jeg kom med TikTok-el I går, og vi lagde taco. Og mye taco, mye spist opp alt. Og jeg tok litt satt og rapet. Altså, tok litt noen sånne sinnssykt dype raper. Og da kjenner jeg at det plass mer etter det enn rap. Ja. Det sånn, oh, fuck. Og når jeg la meg I går, så bare faen, jeg lå farta sånn, faen. Så jeg hadde ikke laget altså, vegansk gryte da, for å ordne litt opp, ass, for jeg kjente det var heavy. Ja. Men så digg. Ja, det var digg, ass. Nå det I dag også, herregud. Ja, fy faen. Oh my god. Det var lattelig godt. Ja. Fan, pianist mer, ass. Det ikke noe du ikke mer. Good shit. Good shit. Spill da. Gaming, ja. Vi har jo gamet litt om Borderlands 3. Fortsatt da på den. Tok første volten vår. Ja. Faen, det var første. Det var det. Yes. Heftig shit. Nå har vi samlet tre volte key fragments. Ja. Og endelig kan åpne en... Og det var en så heftig boss battle. Ja. Det jeg samlet liksom, opp til nå. Altså, ja. Det ble noen kule her og der, men da var det en heftig boss. Ja, det var her som bare... Strålet ut av kjeften og bare sånn... Det var så kaos, heftig, og da han hoppet rundt og bare... Store fireballs kom I alle retninger, og du blir treffet, og det sånn kaos. Ja, det var så fett. Ok. Daven, ass. Den var nice. Den var nice. Den var nice. Det det jeg gikk på. Ja, det var det du gikk med. Jeg runda Spiritfarer. Åh! Ja. Du runda. Mhm. Det var nice. Det var nice, det var kult. Og sist, så det han... Oh, shit. Ja, for det han alle de folk du tar med på båten skal jo dø. De har dødd, men du skal bare ta dem videre inn I Afterlife. Spiller du I Purgatory? Ja, det på en måte det. Det en sånn mellomstadie at du skal liksom oppfylle siste ønskene på en måte til folka. Ja. Og så reiser du rundt på de forskjellige øyer og gjør ting. Mm. Og så, ok, det good. Og så går du inn I både The Everdoor. Okay. Og så blir du borte da. Alright. Så det The Purgatory du I og kjører ut til båt da. Alright. Hva trist, ja. Ja, for det sånn... Fuck. Du sier som alle folk og... Ja. Så. Men det kult. Så det den der...
farming sim elementer og sånt da. Du skal ja. Dyrke ting og som lage mat og survival stuff. Det ikke sånn, det det. Det så, ikke survival. Jo, men det ikke noe, det mest chill spill ever. Alright. For det ikke noe sånn... Du, for jeg ble stresset av Stardew Valley. Ja, ja, hvis du går i hula og... Nei, okay. Every day. Ja, sånn, ja. Every day. Ja, for det sånn... Du må gjøre det her, du må gjøre det her, du må crops. Ja, jeg kjente jeg ville maximize my day så jævlig. Men i det spillet, her mye mer chill. Okay. Du har en båt der du kan bygge flere fields da, der du kan plante ting. Mm-hmm. Men jeg hadde bare en field, det to, det garden og field, tror jeg det var. Jeg hadde kun en av der, så jeg dyrket veldig lite. Ja. Så jeg trengte ikke å gjøre så mye, og så kan du... Du kan liksom vanne plantene og plukke opp og dyrke mer. Mm. Men du trenger liksom ikke å gjøre det så beinhardt. Det ikke sånn penger å tjene eller sånt. Det bare sånn et quest, så trenger du å lage en rett, så da trenger du å dyrke det, og så gjør du det, og så ferdig. Mm. Så det ikke sånn så stressende. Det det ikke. Alright. Men det hva du gjør det til, om du vil gå inn til å liksom bygge 15 fields, og bare dyrke det her og tjene det. Sånn. Men du... Mokke. Nei, du kan liksom selge og tjene penger, men det sånn, det ikke noe mål til å tjene penger, det ikke det. Sånn side stuff. Ja, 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 det sånn, du kan liksom lage alt mulig matretter, kan du finne alle recipeene på, men det ikke noe sånn, du må ikke, det ikke noe stress. Alle de du har ombord har, du kan altså, alle du har ombord er sultne, du kan gi dem en matrett her og der, men de kan gå ned til starving, altså du trenger ikke, det ikke noe, det skjer ikke noe om en sulter. Alright. Men det blir glad hvis du får mat. Altså da har du litt lyst da. Ja, så du har lyst til å gi dem mat. Ja. Og hver person har også noen matretter de ikke liker, mm-hmm. noen liker, og en favorittrett. Ja, ja. Så du har noen sånne ting også. Står du veldig. Ja, så du har den står du veldig filmen der, men heller aldri noen sånn du må. Need to big eggplant. Ja. Don't ask me why. Nice. Yes, så ja, det er jo noe det. Nice. Det ble litt sånn gira egentlig. Så er det den managementen at du, du har en rutine, men og så kjører du igjen med, kjører en båt da, mellom forskjellige øyer og møter forskjellige sånn, folk du gjør sånn sidequest for og gjør litt sånn småting for. Nice. Og så er det noen små minigames innimellom og, og sånn ja, det er en kult litt spill. Nice. Til å teste det. Ja. Cool. Cool. Ellers så jeg bare gammet litt i hans No Man's Sky. Jeg vet ikke om jeg har gammet det i løpet av uka her, men jeg spilte det for litt i går også. Men, ja. For også har jeg kanskje ikke Henrik har spilt. Explored some stuff. Ja. Jeg var rundt på den planeten jeg var på sist og fant ut et par ting og sånt. Ja. Alright. Utfordret sidequest og sånt. Yes. Yes. Det var det. Nå spiller du etter da? Ja. Cyberpunk? Ja. Patch 1.2 ja. Som ute nå. Altså, jeg fant den i dag tidlig, og så sendte jeg det til Turtle, og så begynte vi begge å lese litt, og så bare så vi hvor mye det var. Ja, for jeg leste lenge faktisk, og så bare scrollet, og så, åja, never ending. Så det sikkert, list. Altså, det flere hundre punkter der. Ja. Men alle är sånn, fix this, fix that, fix yes. this. Det är aldrig någon sån edit this. Men det är aldrig this. Ja. Men det är aldrig någon sån inte någon introducerat nytt som nej, men det planlagt för att det syns jag väldigt riktig prioritering. Ja, fix spelet först. Ja. Och så kan jag lägga till det det har egentligen lovat, men ja. Inte varit på dag 1. Så det är grejt. Yes. Fix spillet nok at det kan bli solgt på PlayStation Store, for det fortsatt ikke tilgjengelig. Du kjøper det, digitalt. Sykt, ass! Du må liksom kjøpe det fysisk. Det verste på slutten av den lista, som jeg påpekte for talklista, så står det «And many more». Mm. Altså, det enda flere ting som ja. De har fikset på, som de ikke har beskrevet engang. Sikkert masse sånn boring technical stuff. Ja. Insane, ass! Men skal du raskt, skal du sjekke? Nei. Du har ikke sikkert sjekke hvordan det ser ut på PS. PS5 din nå? Ja. PS5, ass. PS5-versjonen. PS5-versjonen, ja. For det er jo også, ja. Kommer til jul, kanskje? Ja. Ja. Det 50 timer inn. Starter fra scratch. Lett. Ja.
spille som det faktisk skal være, håper jeg. Ja, ja men det riktig egentlig. Altså, jeg hadde ikke vært for at jeg fikk PlayStation rett før jul, så hadde jeg ikke spilt det ferdig. Mm. Og det var fortsatt mye feil med PlayStation 5-versjonen da. Ja. Det var, jeg fikk fortsatt krasja hver dag jeg spilte det. Krasja en eller til to ganger hver dag. Horrible. Du sitter på en splitter ny spillmaskin og spillet krasjer, og det låser seg, og det sånn, åh, fy faen, hvis du ødelegger PlayStation min nå, så drar jeg til Polen og dreper noen den blokker som har laget spillet. Og bare, fy faen, dere er så udugelige, dere. Herregud, ass. Åh, fy faen. Holy fuckus. Ja. Alright. Alright. Dark. Andre ting, da? Ikke skjedd noe stort før du kom hit, egentlig. Påskeferie, ass. Påskeferie. Let's fucking game. Yeah. Men vi har gått tur I dag, da. Ja, altså, til og fra Remen 1000. Remen 1000. Se på utsikten, det har jeg gjort. Vi står stille, så står yes. Inne og så på Oslo. Twice. Ja. Nøyt utsikten til... Vi har lagt gryte. Ja. Så det det spennende som har skjedd, ja. Mm. Hjemmelekser, da. Ja. Hva gjør vi nå? Vil du velge film? Eller... Ja, skal jeg gjøre det? Ja. Men jeg har ikke lista meg om å velge noe nytt. Fuck. Eller så kan vi se den... Den jeg valgte sist? Ja. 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 Det kommer jeg kanskje. Ja. Den tror jeg faktisk fjernet igjen for å Oi. Gjøre plass. Faen. Ærligt. For det må jeg nesten si. Man from nowhere, var det ikke? Det var noe sånt, ja. Kan... Eller selvfølgelig originaltitelen, da. Ja, ja, det noe helt annet. Ja, det det, ja. Alright. Hva ser vi den, da? Den kan vi se. Altså, spillet, det var det vi sa sikkert forrige gang. Den, ja. We were here, nei. Ja. Vi, ja. Så samme leksene denne uka som vi sa forrige uke. Påskrevet. Hunden spiste blokk. Yes, da. Ja, det var dette, da. Ja, nå må jeg pisse noe faen. Ja. Men vi kan vel... Wrap up der. Yes. Takk for noe, takk for alt og takk for oss. Ok, jeg drikker. Ok, hva? Ha det!